Hei, god dagen, mine studenter. Jeg kommer til en kort introduksjonsvideo til hvordan man gjør dette her med funksjoner. Vi skal lære fort hvordan vi setter opp et sånt koordinatsystem, og så skal vi i hvert fall gå gjennom de to første her. Dette har dere helt sikkert vært gjennom før, så det blir en sånn rask repetisjon. Et koordinatsystem ser kort fortalt omtrent sånn ut, hvor man har liksom x-aksen borte og y-aksen, og de får jo ofte den av det faktiske funksjoner som viser seg et eller annet, så kalles det ikke x og y, sånn at da har disse andre navn, for eksempel sånn t og penger, kroner, noe sånt. Uansett, måten man setter det opp på er nesten alltid lik, sant? Det er positive verdier opp og sånn, så kan det være negative verdier denne veien, minus 1, minus 2, og tilsvarende da på det som heter y-aksen. Så nå har vi skissert, sant, et litt sånn ikke helt pent koordinatsystem, men jeg håper dere skjønner hva det betyr. Det man veldig fort trenger å vite er for eksempel at det punktet som ligger der, det kan man skrive på denne måten, det er 3,1. Som det punktet her, sant, det punktet finner man ved å se på x-aksen først, 3, og så y-aksen 1. Og da, sant, slik finner man fram. Når man skal sant, la oss si vi begynner med nummer 1 her. Vi skal tegne grafen til y lik x pluss 2. Ofte så skriver man ikke y, man skriver f av x, for eksempel. Funksjonen til x. Men her, la oss kalle det bare y. Så trenger vi å vite egentlig bare to punkt. Og da kan vi regne ut først når x er lik 0. Sant? Og da setter man inn verdien 0 for x der, og så får man da at y er lik 0 pluss 2, som er 2. Og det betyr da at vi har et punkt, når x er lik 0, så er y lik 2, altså der. Så setter man et kryss eller en prikk. Så det er det ene punktet vårt, og så la oss si vi skal regne ut for x er lik 2 da. Og da setter vi inn x er lik 2, sant? Her oppe, i stedet for x skriver vi 2, så da får vi 2 pluss 2. Så når x er lik 2, så er y-verdien lik 4. Så når vi har, sant, x er lik 2, så går vi opp 2, og der vil det punktet ligge. Og når det er funksjoner som ser ut sånn som dette, så kaller vi de lineære funksjoner, sant? Det er ikke x i annen, eller x i tre, eller noe sånn greier som det. Så da trenger vi egentlig bare to punkt. Og så lager vi da, sant, en rett linje. Sånn vil den være, og den, sant, kan i teorien gå oppover, sant, så langt den bare ønsker. La oss ta den neste på her, så regner vi ut den også. Da står det y lik minus x pluss 2. Og da gjør vi det på nøyaktig samme måten, så kan vi tegne det inn i samme koordinatsystemet. Når x er lik 0, så vil y være lik, sant, minus 0, det er fortsatt 0. Minus 0 pluss 2, så y vil da være 2. Så nå, sant, x er lik 0, så er y lik 2. Vi begynner her, på samme sted. Og så ser vi når x er lik 2, så finner vi at y vil da være lik minus x. Det betyr at vi setter inn minus, og så tallet 2. Da tar du pluss 2. Sant, nå er vi på den, sant. I stedet for x så putter jeg inn da verdien 2. Og minus 2 pluss 2, det blir 0. Så når x er lik 2, altså her, så er y lik 0. Og da har jeg igjen to punkter. Og da kan jeg dra og lage en sånn, ikke superfin graf, men dere skjønner sikkert prinsippet. Og sant? Ofte så er det sånn, finn det punktet hvor de krysser hverandre. Sant? Og det vil være det punktet her. Hvor x er lik 0 og y er lik 2. Ja, stopper der. Jeg håper det var litt sånn der oppklarende i repetisjonsøyemed.